Det ständer ju en salm en salm i Bibeln, det ständer det här, tjater kjelda lussens, og i ljus og tøynen så gjør vi ljus. Og tar var i ljus i sin høyme, det han myrskur i seg kjalt. Så jeg vet av at det er ikke nekka som vi pjøs bia folk tryggva. Vi vet at det er myrskur høymor, at kom i jøknen. Han kan tidja seg ljusur, og men kan det godt, og det er ikke døylt av livet, men vi vet at det ligger en myrskur i rødt. Det er synden for voldt. Deien ligger framme for seg ødlen, det stender framme for seg ødlen. Og det gjør en skukka i livet. Vi tarva og ljus. Og så her kjelda lussens, og i ljus og tøynen så gjør vi ljus. Vi tarva sannlagan, og høyre sannlagan, om oss selv og om tilværende. Pilat spurte Jesus hva det sannløg. Det er kanskje mange spyr. Men Jesus har svære. Han sier, veveren sannløgjen og løyve. Det kommer ånden til ferien og stann gjør med. Antler skriftene sannar og avløydande for enda i annan. Og vi kunne trykke lyd okken av det som tar seg i okken. Og atroner skøyver som kan gå med til bøybene. Og så sier noe annet. Hvis vi tar nekker av tøymen og atroner i retter, så det som vi trykker av skoft. Det bare en sannløg. Det kan ikke være flere sannløger. Det bare en sannløg. Det er bare en god. Og her som god har åpenbæret seg, og ikke noen skriften der, det har vi døyd. Det er ikke noen skriften der, og han har åpenbæret seg. Og Bibelen aldrig gommel. Han begynte å tulja, og i tog som vi kallar for tog. Han begynte på en av veien, han skatt menneske, at åpenbære og se fra. Tog har vi en frasøk om det som vi fører fram fra Adam, det første menneskene, som vi får høre, som vi hører om i første Mosebok, første kapittel, og skapene. Og her som god, han det som er åpenbæret i ljøsen, i skriftene, og han ljøse. Og det kan bare være øynsannløg. Bibelen prekva til at han det som sier seg være. Vi kunne trykke lyd av det som stender ut av høyla av skriften. Det høyla av skriften det sier så av metallian egg. Vi selv vi godleis. Innast inni vi et godleis mennesker. Ein kor kan spela själva. Jag kan bara spela med själva. Och säga att jag måste säga vid Paulus att mer bor inte gott. Jag följer människan. När inte bor i hjärtan. Och så ser vi då att vi där förtappte syndare. Men samtidigt ska vi glädjas om så många som har tidigt med Kristus som sina frälsare. De endurskapt og født av nødjon, og her en nytt menneske skapt. Og det menneske fullkomne. Det for ångan til å synda, og det kan ikke fortapast. Det har vi med annet seg i hæsson her, lærdavne som det finnes jo første Mosebok. Til dømes vi hæsson om vi tar seg om Hagar, trallkvinna og om Isak. Hvordan Herren har utvalgt seg Isak. Vi vet jo baden som Isak, og vi bad troherren her. Vi vet baden Abrahams nevnta. Og så Isak. Og han var liftesens soner. Og vi tar også liftesens baden. Vi tar finnes det lifte at om vi tenker med Herren i Jesus som akkurat frelsere, så det vi trygg. Så spørningen til øynekvann som høyre og ser,
om du har sett det her, om du nekker du finner skil på her antallet tingene, det er oppvaksen i en såkallet kristne land, det har vært godt. Men det er bare såkallet. Det er egentlig godløs i landet. Det er ikke noe kristne land. Men det er å lukke, tannforstand å lukke oppvaksen i landet som nekker kom fram og Bibelen og den sanne påskapen. Spørningen om nekker de skilta. At du virkelig er fortapt. Og om så er at om du tidlig møter frelsene vi har ikke. Det er en spørninger til å kunne øde. Men så innast var vi og i 24. kapitlet i Første Mosebok og vi skal først lese et vers ur Romarabrevet, først av Øtlund, Romarabrevet 5. Nei, Romarabrevet 15. Og det 4. verset. Alt i avur skriva, jo skriva okkund lærdom, så vidt vi tålig og trøstene, og i skriftene djeva skulle ha vevn. Hatt et eklesiande vers, at det sier okkund ekv. Alt det som avur, og det som i Moseboken. Hese her sjøvlige hendingene som vi har framme nå i Moseboken, Første Mosebok, der skriva okkund lærdom. Og i helgen heter så trøstarukt å lese at her så vidt vi tåle og trøstene og skriftene djeva skulle ha vevn. Jeg hadde, man ser, som vi også ser, at de som har lyst etter denne her bibeldommen, så ser jeg at disse menneskene, Abraham og Sara, de var feilende mennesker, og vi kommer så til øysene vi Isak og Rebekka. Det var feilende mennesker og så vidt. Det gjør det store misstøk. Men Herren slipper ikke søgnen, og han fører søgnen etterlandet i jøkkenen på søgn måte. Og han slipper ikke søgnen. Og han ofte en iverberende, så han vet at vi er støv som mennesker. Så tross det å lese om de som vi kanskje søtte øyne nekk opp til, som talte om at det var ordentlige atterfedrene, det var ikke hvor som helst, men også tar feil av. I 25. kapitlet, han begynner vi at Abraham og gammel seg aldri giftes atter. Vi var en kvinne som øyde Ketura. Han får nekva siner og trett. Men hese siner leter han, men han enn lever, det sørste årene han levde, så let han siner, det har vokset til, flita etter. Og tar skulle ikke være her, sier man i Isak. Og ikke arva, sier man i Isak. Og Isak er noe særlig. Isak er han som skal, til lyftelsesånere som langer han, og han skal være 18 av ugjerde til særlige 18 fra Abraham. Han er som god til lov. Abraham fikk jo øyne en sånn, som vi da har haft langt fire, til Ishmael. Og her var det øyne 12 atterfedre, og en veldig art, som atterfæren til araberhøymen. Men hendene er 18 fra Isak, som ursrettsfolk. Dette var noe særlig. Dette var det som god til å tale om, som han begynner langt i 12. kapitlet, å si av Abraham at i tøyner i 8 skulle alle slekter av hjørne være sikne her. Og så skal det at Isak skulle bli dette vi gjør. Så igjen leser vi at Abraham dør. Og så skal jeg lese noen vers her i 25. kapitlet, og jeg skal begynne verset 21. Noen få vers her som forteller oss om ta i Esaf og Jakob ble føtter. Og Isak og Rebekka og livet sammen 20 år, og ikke bare finnes under overfruktbør. Og Isak bier 4 henne. Og han var bønhørter. Og da jeg var livet 20 år sammen, så verur Rebekka vid baden.
Og vi leser at her fra 21. verset. Og Isakur bed til Herren for konesønne til hun var avfruktbar, og Herren bønhørte i han. Rebekka, kone hans herre, var vid baden. Men fostrene støtte sammen i liv i henne, ta sier hun, stendte så til, hvor skal det ta livet? Og hun får spyrje Herren. Herren svære henne, 2 folkasløy i livet til henne, ur fengetøyene skulle 2 folk skilja sunter. Anna skal være sterskere enn Anna. Den eldre skal tjene du yngre. Ta en og tøye var kommet at hun skulle øye være 2 borer i liv i henne. Han fyrre kom var reier og lågen som en skinnkappi atlan kroppen. Hon gav det navn Esau. Så kom bror hans herre, og han helt i håndsunn hælen av Esau. Hon gav det navn Jakob. Og Isakur var 3 år ta i tøyvar og fatter. Hon fyrir spyrja Herren. Og Herren åpenberar nekka fyrir Rebekko her. Han sier at det 2 folkaslø. Du skal få 2 borer. Men hin eldre skal tjäna du yngre. Detta var Rebekka långa vita. Det var fått. Och hon är säkert ångande glömt det här. Vi läser så att 2 gånger och att de lägger sin karlaga av kvarsin son. Och Isakur älskar Hagre, den äldre sonen. Tror ju honom damer som var kött att de vittla dörren. Han är så över vojemær. Og Isakur gaua metalist, og da må være gaua mært, så han er så glad for en av sonen, som kommer vi ødlens ned, gaua mærten. Men Rebekka, hon elskar Isak, omkylda, hon elskar Jakob Hagr i Nesa. De favoriserer kvarsen son. Og jeg har spurt meg selv, og det er interessant av vi tog som man leser det her, altså, som nok alltid vi en spennende søvn, som det var mettere av det gauar. Det er nok søvn som kanskje ikke sier alt, så løs at du først alt utskår i papp. Da kanskje det blir ikke alt så øyelig interessant der. Men kanskje heller at du skal lese når det kommer til reglene der. Og til alle bøybliene er eksperter, så hun er så korsfattet. Ja, vi må noe som leser med reglene her. Og det er ikke for gjørste tog, bare vi ikke setter noe fram som noe ordentlig lærer som vi ikke har funnet på. Eller vi kan ikke gi dere til. Men man er lov å fantasere sin om hva ligger ui ødlendes ned, som vi får vite i bøyblene. Og man kan huske seg til at ta i hun og jeg finner vite til at god selv har sagt henne at den eldre skal trene en yngre. Så lukka som kastar han alla som Karl og Jakob og tar ikke alla togene. Han er han som er den større, og han er den som skal være sykna over. Så hendte det her øysene i hesson kapitlen, i 25. kapitlen, i endan. At Esau gjør det at Dara gjør, at han seler frumborarrett. Frumborarretten var øyla viktig, det var ikke bare noe som man tar gå til borster. Han hei allan framkjærrett som den frumborene. Sånne, det hadde alle frumborene sine. For ikke å komme nær inn til at jeg har heller ikke studeret det så nøye, men jeg vet at så var det. Det hadde en særlig framkjærrett. Eldste sånne. Men han kommer hjemme av marsen da en dag, han er skåttet, og han var så deia med ord, dette. Og han var svenker, han var døy av sångt. Han var kanskje leses for maktaløs. Og akkurat da han kommer til husen, stendig Jakob, som han dronker som var stille og frialige, og det er nesten later litt, altså. Jeg som kommer brestand til hjem, jeg som gav øye med åren, og bare så stendig kåka vettling. Han stendig kåka reia vettling, og han får så han tosta etter som vettling, han ser det reia vettlingen, og han så svenker. Han blir en djeva seg sin draut, så han døyr hvis han ikke fer. Og Jakob er sniltur. Han er kjent for å være sniltur alltid, som jeg har. Han sier så bøyna vi en chans, og her er det etter at jeg husker om, men mamma hans har sagt om at det er to som er sånn større.
Esau, han skal tjäna tär och tog in att ska vara större. Till mål som sagt om det, jag vet inte. Han tecknar chansen ända där, han prövar. Han säger, jag vill så sälja mig från på det så ska det få vettling, annars var det inte. Han säger, bara av en klapppointer ja. Han säger, nej, men du ska göra öje på det, säger han. Så nu blir det allvarligt. Han ger sannolikt med oss nu öje på det att du öje från på det hvis jeg får vettling. Och så tar ständer att han för att stå, han säger av vettlingen och för att stå, så är vann över det från på det rätt. Och nu just som jag läser av det att han var en silöjsinger och en vannhöjlaur. Eller lucknaur vi silöjsingar och vannhöjla. Av det att han gör det här. Och han säljte från på det rätt. Det var någon medelig av omanslig att göra. Och en vannhöjla gör att han gör det här. Och han grät och be om att få signingarna, men han fick han inte. Så han kommer vi ut i 26. kapitel, och här skal jeg lese det 4. verset. Jeg skal gjøre avkomtut som stjøtnerne i himmelen og tale, og gjøre avkomtøynen ødlese land, og i avkomtøynen skulle ødel folk av hjørne være sikna. Er det her lyfte for uisaker? Det er ekte det samme som Abraham finner trutjar ferier, omframt alla ferierna, det ständer att här god du första Mosebok och Arne till här som vidare var säga lovar hon efter han ska få 8. Men trutjar ferierna är hur han finner det vita akkurat på handa matan att i navnet och innom och i avkommet och innom skulle allt folk göra när vi var sikna. Og det her ligger en dyrabær sannløyde, og som vi da også ser for, og det det at det viser direkte til Kristus. Alle etter hjørne skiknet i avkommen fra Abraham og Kristus, som frelser i håndsens. Det som ligger i Jesus. Og dette fikk Isaker av vita. Så gjerne skulle vi lese 2 vers av 30 kapitlen bare til det søgnest. 26. kapittel, vers 34. Ta Esau var 40 år, tog han seg til konor Judit, døtter i ditten Beeri, og Basmat, døtter i ditten Elon. Det var Isakje og Rebekka og en hjertesorg. Det her til at Esau fer ut til der fremmede kvinnerne her, til høttene, og færsar kom og gjør det tøymen øyrilt. Han tog henne æraløy inn Abraham og Isakur. Han tjekk henne æraløy, han var verdens menneske. Han fyllte ikke løyene som papiansar og apiansar gink. Abraham fann hennes kone innanfor familiene, og det var en tøtning i hessom føren for Abraham. Det har vi langt å se. Og så er det ofte det øyne av være, vi synen og ikke Isak. Men han får æra veier å få seg koner. Vi heldig at her ligger en lærdom rojas nær. Som vi skal komme til 8:17. Men vi skal affære først nå i 16. kapittel. Og i 16. kapittel, her, han begynner vi tog i at Isaker nå blevet gammal, og han blev blindur. Og han var ikke ganske hva det degen kommer. Og han råper så Esau inntil så en dag og sier vi han, Esau, du skal fære ut og kjøte dyr, og så han skal du gjøre en måltid til mun, en gode måltid, så skal de ete måltidene, og så han skal de sikne det. Og Isaker, Esau, han fører sted,
Men nu gruper Rebekka inn i myndene. Hon høyrer at Isak sier hette av Esau. Og hon for bøyna til Jakob og sier han for etter en tvøymon lampen og fylkjen og tjåken her heima. Takk deg, så skal jeg gjøre en gaua måltid til som Isak ikke pappa til noen damer jeg vil ha vel, som hon og fettler stendt her. Det vil si som hon damer vel. Og så skal to fer inn og lata seg over Esau, så to fer sikningen. Og Jakob møtmelder, han tårer ikke, han sier at bror så løyen og snakker og pappa føler på det her og forstender at det så fer han banna, liksom banna i med stein 4. Men mamma så sier at det bannet skal jeg takke av meg, og nå skal du gjøre som jeg sier. Hon leter han så leter ikke ui klæden til Esau, så teker hun skinnet av som gøydalamten som jeg driver, og færre til at det var om skavningene og om halsen. Og så etterlukket Jakob å gjøre det her. Og han får så inn og løye seg over Esau, løye for pappa sånn. Og pappen, han begynner vi i vantrykvandet, han heldur etter malige Jakob, det ikke ordentlig rett, og han spyrer og jo, og han sier til enda, er det Esau? Sånn mun. Ja, sier Jakob. Det Esau. Og så signar han. Han lei ordla fyrir honom, altså, vi ettertrykk. Jeg vet ikke hvordan han falsk ordla hans deg den deg og leie, men vi skal lese de versene her i Isak signar han. Så leser fra verset 26. Nå sier Isak og feir hans av vi han, kom hier og kyss med sånne min. Da han kom til hans og kysste han, følte han røyken av klæven hans. Så sikna jeg han og sier, røykeren av sine munnen som røykeren av en marsk og herren sikna. Så gjør god her døgg, av døgg himmelsins og av fidegjerrerne, kotten vune i utløv. Folk skulle tjene til her, folkesløy skulle falle til føta. Vi herre i brøren tøynen, sine møvertøyner skulle falle til føta. Banna vårt han, og til bannar, sikna vårt han, og til siknar. Ta inn og Isak og var livet, og sikna Jakob just var ferden ut, fra Isak, fer i skjønnen. Ta kom Esau, bror hans, som hei vært ute, og vårt atter til hus. Øysten han gjør det, og en gaua måltid til, og bærer han inn til fer i skjønnen, sier vi han, vil papi ikke sette seg opp og ete av de vittla døyren og tjassinesøynen, så at svaltøyen kan signa med. Men Isakur, feir hans sier, hvor du? Han sverar, jeg i Esau, frumborne sonertøyen. Ta fadla over hans rassla og Isak, og han sier, hvor ta han? Og jeg skåtte et vilt døyr og kom til møyen vidt døy. Jeg åt av øtlån, og han tog komst, og signa i han. Og han skal øysene, vera signa av. Ta Esau hørte jeg ikke år fægersjøen, skær han i ekvillet og bokst sorgarøv og sier fægersjøen, signa øysene med pappe, men han sier, bodgetøyen kom med svikon og tog signingtøyene. Jeg halder åttvis å leie merses her, og til det her, da han sier, i åt av øtlån åren du komst, og signa i han. Og så sier han, og han skal øysene være signa av. Jeg synes at Hoas Isak var ferdig av løy. Han har ikke vært til 4 enda dronjen som har skuldt til halvtid av vi får av vårt uthus stenter her. Og han har vært blind til 4, ganske sånn her. Jeg halte man kan også være til omtale hvis han omkant jo finnes jeg videre fra Rebekka, det som hun finnes jeg videre fra herren. Hvis Rebekka ikke har sagt henne, god har sagt mer at den eldre skal tale en yngre, og det må vi 4 halde noen til, og så lukket som det er omkant jeg har tås om til, at jeg vet ikke. Men han er skusser alle tøyene, se opp til Esau, og han atle signa han. Men så mye av en andans mann var i Isak. Han er akkurat filter av andan og signa Jakob. Hentan her som er løyest til det.
Allikevel har han finnet sikningen, høyla andans sikning, det var Isak klar i bøyna veien. Det han sier, han skal også være signar. Her brøydes han ikke, sier han. Og hvordan hin græt, altså, han er jo ikke sikning etter. Henta sikningen, så han kunne han signa Isak. Ja, han signa Esau. Og Esau fikk også en sånn parst, og Herren slepte ikke holdt Esau. Esau fikk nekv afkom, og man leser det i Moseboken, at afkom ikke Esau. De hadde en viss 4 mån. Hvis du leser Moseboken, er det noen her, 3, 4 Mosebok, 5 Mosebok, eller hva det er. Her ser man at Esau er god hoksa i det her. Men henne her skikningen, hun var omgångs, hun kunne ikke være flere personer. Hetta var personeren som skulle føre hese aktene, som Isak akkurat hei finnes lyftig akter, som alle akter av hjørne skulle være signere i. Og hun fattel at han rette personen. Så gjerne leser vi til at Esau ble så ytler at han drepa Jakob. Og Rebekka fikk et av vita. Og Rebekka byr så Jakob flutja til Laban bodja søyn, bodja hennara og kara, man bodja søyn. Og vi er her en av tog, inntil bodjen blukkast atter, til hvor skal det missa deg boar og en det, sier hun. Så leser vi i kapitlet 28, første og andre vers, i 8. kapitlet. Ta røpte Isak og Jakob og signa i han, og han gav hon hetta på til hos unga og døtter om kanans takka til konu. Gjer det til, færde på den åren til hos Betuves Abbatuns, og fatar konu herne, og en av døtter om Laban, mannbojatuns. Mannbojatuin. Isakur var klar i, som sagt, at nå alt kom på plass, da skulle dette være i orden, og det stender ikke om at han nekka bebreidande i år til Jakob, han kallar han bare innattene, han syknar han øyne fra træet, og blir han så færa, som mauren, så har jeg sagt vi han allerøye, og færa til mannbojatøyen, ikke bare heldur, for å være her, for å blukka bojatøyen, men også for å få sånne kono her, av torra akt. Så leser vi det i 8. verset og 9. og i samme kapitlen 8. Ta skilt i Esau at Isak ikke feir hans er domt ikke døtt og kanans. Ta Esau høyrer det her at det var bi og Jakob for å sted til mannbodjan og at han med andre skal få sånne kono her. Ta skilt i Esau at Isak ikke feir hans er domt ikke døtt og kanans. Tog for Esau til Ismael, og tog Mahalat døtter Ismael, son Abraham, syster Nebajot til konu, at rett hinn og konu så innom. Og Isak røyner at, Esau, han røyner på at han bøter sin om et her, han ser at han er gjort for kjærst, skiler han til at det er ikke lær for seg svære døttene. Så heldur han skal hjelpe sin på det ved å få øyne av døttene til Abraham og trekt. Så kom jeg etter til det her. Her var nå Isak og Rebekka vært til foreldre for Esau og for både drøntjene som det skulle. Det er en stor spørning. Esau skundet seg ikke å få seg her. Det kan man begynne å innotere seg nye. Han var 40 år. Arna fikk seg en kom. Så han gav seg gode stunder. Til etter her. Og så fer han seg hesa på konen der. De har hatt gode tog under vust Esau og isen her. Og sagt vi han ikke affæra å få seg høytna koner. Og hvis Isakur virkelig har måttet til at hva er så god det sagt vi Rebekka, og kanskje hvis Isakur ikke tror ordentlig på det, og helt at det er bare fantasier som hun har haft, og ikke han ikke tror på det, og han måtte virkelig til at Esau var han
så skulle hava frumboraratten og sikkerningene. Og det gjør det han også, for annars har han ikke gjort det her av bian færre enn den dagen og atle sikkerna. Hvor han så ikke undervurst Esa ui at du har holdt særlig kall. Og du måste ikke bære de som jeg sier vantrykvann, disse høytningene som rundt om oss. Du tar det godleiser, og du måste ikke være til herre fatta kono. Du tar smitta bare på. Det ser ikke ut til at han rundt vuster og ned. Og det her en stor lærdommer, og nå kommer jeg særlig til de som foreldre. Det så avmettede tøtninger vi ikke å lære bøttene. Halt fra de små å kjenne sannløyga. At de hører om God som skapere og Jesus som frelsere. Halt fra de løyte. Det stender et lyfte om det. Lær en unga løyene han skal genka, så vuger han ikke av henne. Heller ikke da han blir gammel. Det avmettede tøtninger vi ikke at de som tryggvande gjør alt og gjør allan innsats og få bøttene å genga den rette veien, at bøttene høyre om Jesus, lukka for ungen og ære, lære at jeg kommer ut av som sin frelsere, og ikke bare til, men også fylke Kristus. At det ikke må bare være noe som man gjør, og en navn, og en ceremoni, eller hva det kan være. Men at det virkelig gjøre som Jesus lærte apostlene. Han bedre lære deg og vennja deg opp i sånn kristelig og levnei. Sjåvande, skal man som foreldre gjøre det som den første treden når man ganger veien selv. Men det så umettelige tøtninger vi ikke. Jeg skal enda lese og 5. Mosebok. Ja, her sier vi, og skriften full av hæson og enda i annan, tøtningen av årene. Skriften taler om seg sjølva, atlan veien jøknen, og til skjøndalt, og Jesus sier at alt som var skrivet om han. Og han året sjølv. Han et livande året. Og vi sørger det her alle togene om tøtningen av det skriva i årene og nøysen. Og i 5. Mosebok, 7. kapitlet, her var en avmenningsrett til Israelsfolk, som var under det gamle sottmålen under lovene. Og vi leser i 6. kapitlet ut av 4. versen. Høyr Israel, Herren god okkara, Herren røyn. Det var om å høyre, å lusta hva han og erva sier. Og du skal elska Herren godtøyen av ötlun hjertatøyene, av atlare saltøyene og atlare styrstøyene. Hese år som i det avlegget her skal du gøyma og hjertene. Du skal prenta deg inne bøttentøyene. Vi tåse om deg. Bæg ta i du sitter høyma ved hus, og ta i du gonger av ennom. Bæg ta i du lekst, og ta i du fært opp. Du skal binda der deg som tekjen av håndene, og de skulle være der som minnesel av pannene. Du skal skriva deg av dorastavner i husetøyene og aposteltøyene. Og medtallige kraftig avmenning om at gjøre noe vitt det som man tror, og livet det som man tror. Først og fremst i sånne huset. Paulus sier at hvis man ikke omsorgen for sin egne huset, så man verre enn en vantryggvande. Man sier seg tryggvande, men ikke omsorgen for sin egne huset, så man verre enn en vantryggvande. Paulus ekkelig skrapper og uttaler som vid øtasmengan. Jeg må si at det øtasmengan om hvordan røyvann han tek til. Det som ånden av åkken tåre har sagt. Det sier Paulus. Han en ekkelig alvorlig medvord. Og han sier sannløygan. Og det var tog han tale av andan.
og anden sier alltid sannløyga. Han spyr ikke etter om mennesker damer eller ikke. Sjålen skal det være sagt og karløyga. Men det må aldri være så løys at man reis for å si Guds sannløyga, man heller mennesker takk stikkne av, og man svarer omkring. Det først og fremst det man ikke svarer god. Det han alt og alt i himmelige gjør. Og det han som bestemmer. Og det må vi som mennesker bodger og fire. Og det her en sikna dette som da er fremme i kveld til dere gjørstå. Her vi takket deg fire. Du døyre bare vår til å lære dere som jeg. Be at du må sikna deg til dere gjørstå. Vi takket deg fire. At det er øtlåndet som søver noen som vi sutt i gamla testamentet, så kommer atter dette fram at til til dreia seg om til som det er som sier her at det øyne verset her til å vuste atter til at alt dette her vi Abraham, Isak og Jakob til å være det her som du gjør til røyer du gjør til røyer folk som du er utvalgt og som skulle være tutt folk, og det skulle sia okkon hamsbyggven nekka. Det var tog til å gjøre det. Vi takkar deg for det som vi da har lært i jøgn Israels folk, og mest takkar deg for Jesus som ble føtter av en jødiskare jomfru, som var Guds son, og takkar vi ham her. Han er okra frelsare. To han som vi da har sett alle dere god. Og vi takker der i Jesus dyrebra navnet. Amen. Synd fyre okkon jo en synda frøye vær. Alla våra sender han og krotsen og bær. God nu okkon sætløse og i hånden rakna vil. Ta verste og kva vil. Trykva høyra best og trykva, alt